Og da er det Oskar Tørres Lindstad fra Trøndelag som har ordet. Vær så god, Oskar. Tusen takk for det, dirigenter og gode kamerater. Her kommer litt helsing fra fjellet. Vi har mye å takke sosialdemokratiet vårt for, og da spesielt den friheten det har gitt hver og en til å velge hvordan den skal leve livet sitt og leve ut drømmene sine. Det er helt fantastisk å få leve her ute i utkanten til det vi kan definere som sentrale strøk. Selv om lensmannskontoret og postkontoret allerede lagt ned, fødeavdelingen er skreven historie, og trafikkstasjonene til stadighet skal legges ned, så holder vi enda stand. Spredt over det ganske land bor vi, arbeidsfolket, og bidrar blant annet til å hente ut store primærverdier fra de rike naturressursene vi i fellesskap eier. Dagens utmarksbeite har en verdi i kroner og øre på over milliarden, og er på noen måte godt nok utnyttet med over det dobbelte som potensialet. Etter valgseieren i høst trenger vi en ny retning for landbruket. Og vi må ikke finne på å lette Senterpartiet legge handa på rattet og videreføre dagens politikk som først og fremst satser alene på store gårdsbruk og det industrialiserte landbruket. Vi kan ikke tro at det skal bo folk i husene og våre liv i grendene i fremtiden dersom vi ikke sørger for at flest mulig kan få til en inntekt å leve av på det ressursgrunnlaget som finnes. God landbrukspolitikk er summen av de virkemidlene som sørger for bosetting ruralt og rekruttering til fremtidens landbruk. I et klima- og miljøperspektiv har ikke vi råd til å miste de små og mellomstore brukene som er det som sysselsetter flest, og som innehar forutsetningene for å drive nøysomt med aktivt beitebruk i pakt med de naturgitte forholdene. For som Jonas sa så godt i åpningstalen sin i dag, vi må skape flere arbeidsplasser i distrikta. Det er jo primærnæringene, jordbruket, skogbruket og rendrifta som har de fremste lokaliseringsfortrinnene her. Vi kan skape aktivitet og fremtidstru og ta vårt ansvar og forvalte og høste ressursene fra naturen. Kjære kamerater, nå er det primærnæringen og de små og mellomstore brukene sin tur.